Vi er fortsatt i huset Nome, som er et komplett hus fra ABC-hus. Nå skal vi style den stua her i en skandinavisk nordisk stil. Vi har valgt et ganske stort teppe for å ramme inn hele stueområdet som en egen zone. Et godt tips er å la teppet gå ca. 40 cm ut fra sofaen for å skape en ramme rundt sitteplassen. Stilen går ut på å hente inn gjerne mye fra naturen. Som de kurvene her som er brukt som bord, spiller på rene toner. Naturelementer som også rammene på de bildene. Og hvis du synes det blir for kjedelig, at det er for lite farger på den stilen her, så er det ikke noe vei for at man kan legge på en farge, sånn som for eksempel her, blått, som også henter opp det blå fra bildet.